feilpoeng nå. Det vil si at de foreløpig da har avansert én plass i forhold til hvor de sto etter første omgang. Her kommer en kjent jente, for dere har sett henne sikkert mange ganger. Hun har jo deltatt i flere store konkurranser i Europa. Hun deltok for USA som 18-åring i OL og var med på det amerikanske laget som tok en delt sjetteplass med Sverige i London. Nå er hun 19 år gammel. Hun hadde fire feil i første omgang. Dette er Reed Kessler og Mika. Mika er en 13-årig valak etter Nidor Patiere. Hun er ranket så høyt som 29 i verden nå, og var også nummer 10 i årets verdenscupfinale. Jeg spår henne å være USAs nye Laura Kraut. Dette er en fantastisk jente. Har i likhet med første omgang foreløpig fått fire feilpoeng. Kan du klare deg med dette, Reed, så holder du Team USA Stars inne i kampen om en pallplass. Der så dere litt grann hvor lange disse okserne er. Det er en teknisk tøff bane. Det er store hinder. Mye galoppering. Krever kondisjon fra hestene. Ja da, fantastisk bra runde der også av Reed Kessler. Fire feilpoeng, og da er enten de fire feilpoengene til Kent eller Reed nødt til å telle. I denne omgangen var så vidt borti den forbommen.